Ut på tur fra Odars verk. Odars verk et gammelt jernverk som var i drift fra slutten av 1600-tallet til 1835. Herfra det mulig å gå mange forskjellige turer, blant annet store husmannsrunde på 7 kilometer som jeg er ute og går nå. Navnet Store husmannsrunde kommer jo av alle husmannsplassene som i området her. En husmann var en person som ikke eide egen jord, men som fikk lov til å bygge på jorda til en større jordeier, og ofte dyrke der. Disse plassene var ofte på steinete jord eller i myr som ikke var brukt til dyrking før. Og dermed måtte husmannen jobbe ganske hardt for å i det hele tatt få til å overleve. Disse plassene ble kalt husmannsplasser. Så kan man jo lure på hvorfor de store jordeierne, eller storbøndene som de også kunne kalles, var så greie at de lot folk bare få bo på jorda si. Og det hadde vel kanskje ikke alltid så mye med å være grei å gjøre, for husmennene måtte ofte jobbe for storbonden for å få lov til å bo der. I tillegg til å jobbe for seg selv. Det ble altså ganske mye arbeid. Og særlig her da, ved et jernverk. Et jernverk trengte jo veldig mye arbeidskraft, så det var bare lurt av eieren på verket å ha så mange husmenn som mulig rundt her. Da var det flere som kunne jobbe. Den har godt merket opp den runden der, i hvert fall så langt. Borum, bom, borum. Borum, bom, borum. Borum, bom, borum, bom, bom. Borum, bom, borum. Borum, bom, bom. Borum, bom, borum. Bom, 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 bom. Bom borum, borum, bom, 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 borum. Borum, bom, borum, borum, dum, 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 bom, bom, bom. Bom, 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 borum. Jeg tenkte å ta meg en liten kaffepause snart, men nå har hjortelusflua kommet, og da er det ikke noe særlig å sitte stille. Åh, irriterende små beist!
Veldig fint her. Et veldig lettgått turområde. Jeg vet dessuten at noen av mine forfedre var husmenn ved Odals verk. Men jeg vet ikke akkurat hvor de bodde, så kanskje jeg har gått forbi. Eller kanskje ikke. Ja, nå er jeg altså på verksområdet, og omtrent tilbake der jeg startet. Hvis du synes at 7 kilometer er litt mye, så er det en grunn til at dette heter Store husmannsrunde. Det finnes nemlig også en Lille husmannsrunde, og den er på litt under 4 kilometer. Nå er parkeringsplassen rett her borte, så takk for turen.